Det er sammen. En dag så skulle vi bodjokken vi knæhansere hvers navn er størst. Og det er fantastisk at lovsanger minner dere at her er at selv om alt leikar og rundt om dere så er det en som har alltid sunn i hånd. Og å lære å kvila i hånden er størst. Så skulle vi be sammen og be Herren om at sikna disse møtene som vi har i det vi gjør. Herre, takk for det. Jeg vet kunne tjene her så medelig brakt og imist. Og Herre, jeg ber om at jeg vet og i luftene kunne tåre at sakke ut og bruke akkurat kreative evner til ære for til Herre Jesus. At nå akkurat folk vi ber her om at som vi hittar inn i et år i det, at du vil gjøre mer visdom, at utledja hentan trobla teksten, og at du vil gjøre mer dirve, at tala det som du vil lagt mer hjersta, gjøre okken åpne øyrer, åpne hjørster, og en åpne vilja, at vi er gjøre rørsens, og i Jesus' navn. Amen. Og en eller øren øtje i liven er vi ødel leirer. Ødel somel. Lyga fra haksta myndelaga landsens, her også om løkting og landstyre, til å være et forelder som leier sitt barn. Som leier som vi er og öll og en eller annan hatt leirar, så er vi eisne og en eller annan hatt leit. Og vi er fylkjarar. Vi er til eisne fra landsens haksta myndelagan og allan veien nyer til en forelder som skal leia sitt baden. Vi er öll teka abyrd og vi ødel skulle suttje avleggene fire avbyrdene som vi hava og i eia. Vi er det vel leit, eller vi er det vanlige leit. Og sånn er fer i jøkken Prædikarin kommet inn i disse seksjonene og i bøkene kjasser som hever vi visdom å gjøre. At lære at liva liv under solene, vi eier noen handans solene, og så at navigera så vel som vi kunne, og i realiteten av heimen som man ser ut rundt om oss her som vi kommer. Og det brøydes jo alt etter hver to liver i heimen, og hver omstående to erst under. Og da jeg tar seg om myndelaika, og da jeg tar seg om at leia, så halde jeg til at teksten i det gjør dere innlitt og i beie hvordan vi eier fire halde dere til landsens myndelaikar, og til samgångene som nå er i tingingen om hvordan til landet skal leias vågjere. Men ikke bare her, eisen da det kommer til at leia, eller at leia opp til arbeidsplassen, eller være til i samkommene, eller være til heima ved hus, eller være til at leia seg sjølvan. At være en sjølvleiere, som er så tydelig av mye eisene. Så, det virker som om at for at jeg kan tale fram som taler beint inn og ut hvordan vi slipper fri halvdag og utlandet nødja samkongen. Jeg har slett ikke planlagt teksten så leis. Teksten kommer flåtande og vi er kommet her til i Prædikarin, men det sier bare til alt slø av lesle. Lyga så vel som til landsens myndelaika. Jeg er slett ikke politisk, men til tydninga mykje at tale inn i politikk av imenskonslega, eisen at det kommer til kjolt at leia okkara heim. Så, vi har brug for visdom. Og det er det som Salomon tåsar om, tydningen av at
doa at navigera her som det kommer vi visdom. Salomon talar om visdom, så talar han sjående om visdom som kommer omanifra, som hjelper å navigera i heimen som man ser ut i det. En god definisjon som jeg har lyst, som noen andre har givet om godgivende visdom dette. Visdommer den godgivende egenleiken suttja livet objektivt og at livet stabilt. Det suttja livet objektivt, men samtidig at livet en stabilan livsstil. Og det betyr at vi er ikke ivetidsen av øtta og akkurat livet. Ta og åkken damer ikke det som hender om åkken. Vi færer ikke i panikk. Og at du teker ikke iver åkken. Samtidig at du svinger heldig ikke til alle møvler ekstremer. At nå heldig du hatt der, og nå først så er hin ekstremen og anker heldig hit. Og man lever bare i ekstremen. Det at livet såleis at du hever en jaunvå. Lyga mykje for at rører sånn om det, så er du hisner objektive og stabile personer som hever allit av at ultimativt for alle myndelager og ødelagsla jeg skulle standa til svars for han som hever myndelagan og hever kontroll av ødelen. Og han det god. Og tog det at opphav visdoms øtti herrans, øttast herran. Jeg ser han fremst og hakst i øtlen. Og jeg suttja livet ut fra tog perspektiven god i kontroll. Så. Jeg vil lese 4 til første nødje versene i 8. kapitlet og i Prædikarin. Og vite om vi får akkur skil på denne teksten, som ekkert trobelig utleggja. Hvor som hin vise, og hvor doer at tøya loten Visdommer for anlitt menneskens lysa, og hitt herra og i anlitt hans er være omskift. Jeg sier, djev boje kongsens gater. Jeg gjør det ved at du hever svår i ei god. Vi ikke å sjådre for å borste fra honom, og kom der ikke opp i nega som ilt Han, altså kongeren, kan jo gjøre alt du han vil, du år kongsens hever vald, og for tårer sier vi han, hva gjørs du? Han helder boje, skal ongon ytlen vid det av, og hjärsta hins vysa skal få et kjenne tøy og dom. Tøy, hver fyrtøyga hever tøysyna og domsyn. Tøy ønskar mansens kviler tunker av honom. Han veit jo ikke hva du fer at henta. Hver kan si honom til? Hvordan fer jeg genga? Ikke menneske hever valgt av vinden, så han kan halte honom natter. Og lykka løyde hever negar herri iver deg av denen. Bardegenen kan ønsken slippe seg undan, og godløse bjergar ikke honom i fremer til. Hette har vi alt se, og jeg har givet meg fær om alt det som hender under solene. Og en tøy, tar jo et menneske ræver iver øren, tøy til vannløk. Og det her er en sikna sitt år. Og i hessen teksten i det har vi jeg klarer meg ikke i høtten til å viken at ser at han kommer fra 8. kapittel og 9. og 10. 11. kapittel i Prædikarin, man vet ikke hva vender opp og nyer. Teksten er så omedelig trobelig utleggja, og det tror jeg vil så lyde Prædikarin. Så er kommet til 4 iveskrifter som jeg ikke stått at luta i morgen, som gjør oss innlitt og gjør oss visdom hvordan vi leia og være leit eller fylkja og i ljósen av öllum områdene som vi forholder oss til i gjerne stedet. Det første som jeg hadde i suttje som teksten til dette visdommer kommer omanifra og innanifra. Visdommer kommer omanifra først, og så kommer han inn og inn med, og så kommer han innanifra og ut. Som gjør mer innlitt, og eisende, og i innliten noen glede. La meg forklare hva det mener vi her. Hvor som hin vise, og hvor doer at tøya loten
Sverre, han som fær visdom fra Herren, han som fær godgive innlid, han hever visdom. Året at tøya i hebraisk året pesjer, og det menes simpelthen vi at løysa eller at greia et landarmål som ikke kan suttjast ved vanlige menneskelige egen. Du måste hava godgive innlid for å kunne tøya det som hender og i tøynen område eller i tøynen tøy. En høvender sier såleis, det å kjenne skinnsemme. Og det skinnsemme et spel, eller samspel i middel intuition og intellekt, som finner nyer til rådene av omstøvnen som du beveger det ui. Og då sier han, en god leier spyr ikke bare kvæt og hvordan det skal gjøres, men han spyr alltid hva spurningene hva skal jeg leie, eller hva skal jeg fylke. En god leier fylker ikke bare streimen, han reagerer ikke bare. Han hugsar hva han gjør det som han skal gjøre, Åren han gjør det som han gjør. En leier ikke reaktiver, men han proaktiver, tog at han ser langer. Det som om at Gud gjør okken, tar vi fylgjørs vi honom innlid inn i hvordan støvan i okker heime tog at vi får det innlidet omanifra, og vi får den i okken, og vi lærer så objektivt inn i henne heimen, til Gud å bære for okken. Så hender det ikke. Da det så kommer inn i okken, så kommer det ut etter. Og det sier Salomon her på en, visdommer for anlid menneskens at lysa, og et herra og i anlid hans er vi omskift. Vi ørnøren. Om til leier og til trupult, og til tungt. Gong du vil grunn. Man leier, hver folk kommer til arbeids, og du hugsa, hvordan for leieren som har vært det, at han er så grummer, og han ber byrene så tunkar. Reis og kommer til arbeids. Eller om du er som leiere i en fyrtøke eller omkostnader, hvordan suttja tøyner arbeidsmenn og kvinner og tøyner arbeidsplass til et anlitt, hva lyser ut fra det? Er det glede eller er det grumleie? Visdommer tar man hever et perspektiv i omanfra for anlitt er at lysa. Og så sier han, og til herra og i anlitt hans er det omskift. Elsker og i munnen arbeid. Ta og til dem som fer omkring inn av kontoret, og man ser hvordan ser man kroppet lika med og anlitet av øtlen trobeleggene som ligger om av dem, og så da man arbeider vidt dem, og man fer tala Guds ord inn i av dem, så rent fysisk mennesker brøytast, og anlits uttrykket brøytast. Jeg vet som tidigare när kan du uppleva det så att man ser omkring och man är så bekymrad om hur det ser ut och så knappt blir en dag när vikers hettne så möter man samma vikommande och han eller hon strålar. När du upplever det? Och man säger vad det hänt? Och så fortäller det sövna att ett eller annat kom in i mitt liv som gör det här. Det fick ett nytt perspektiv på livet och det gav mig glädje. För visdomar. At man slipper å tale visdom inn i livet til menneskene til sakronøren, så brøyter det hvordan vi sutter ut. Og vi prøver ikke sutter så grønn til, så det er virkelig deilig ut i morgen. Man prøver ikke sutter så grønn ut, ta i man fylkes ved gode. Da er selv om det er mågångt, og selv om det er tungt ved kors, så vet jeg at Herren vil gi meg en glede som er avhengig av hvordan man er omstøvrer, og det brøyter meg innanfra. Fantastisk. Men tar man så hever denne visdommen, så gjør det dere et enda større innlegg. Det er det neste som jeg vil peke av. Og til dette, visdommer ser en større heilt enn bare framføre høtten. Og det er jo til å visse at det skaper et støvefest i livet, samtidig som det gjør meg kvult og i livsens omstøven. Da man leser fra vers 2-5, jeg sier, «Gjev båje kongsens gater, jeg gjør det ved at du har svåret ei om god. Vi er ikke sjådre for å borste fra hånden, og kom der ikke opp i næga som ilt er. Han kan jo gjøre alt han vil, du år kongsens har valgt, og hvert håret sier vi han, hva gjør du?
Tann helder bøye skal ongen ytlen vite av, og hjertens vysa skal få at kjenne tøy og dom. Hva betyr dette? Det innviklet vers. Salomon sier, «Lui bo kongsens, fylg tøynen myndeleika etter». Det det første som Salomon sier. Men det som tror på for oss, det at dette var sagt i en kontekst av monarkiet. Vi lever i demokratiet. Så hvordan får man her at samspela? Og det omedelig områdende i Bibelen og utlegging at hugsa hva for kontekst det vi skriver i. Så man ikke bare teker mer regler beint om man iver oss uten hugsa hvordan vi lever så eisen i det. Ta og en konger ble konger i Israel, som Salomon eisen vær. Så stod han framafyre folket og i tempelen, etter tabernaklen, og gav et lyfte om at jeg skal leie som en konger som leier i øtta herrans. Jeg skal fylke boven Guds, han min høvesleiere, og jeg skal leie som han gjør meg visdom at leie. Så sværer jeg folket kongen natter. Jeg konger, jeg tror at du fylke god i etter og leie okken ved hans visdomme, så halga vi okken framfor god i det er fylke ter etter. Eisen tar vi ikke skilje hva du gjerst og hvordan du gjerst ting, så halga vi okken er fylke ter etter til at du hever svåre er fylke gode. Det er det som Salomon sier i hesson teksten. Gjev bøye kongsens gater, jeg gjer det, vi tar at du svåre ei om god. Så kommer vers 3. Vær ikke og sjåter av færa borster fra honom, og kom der ikke opp i nega som ilter. Ta, sier han, ta en leiere som leier til. Vær ikke og sjåter at venta ta en leiere bætje. Vær ikke sjåter hvis du ikke er samt ved et eller annet som han sier eller gjør. Vær ikke sjåter bare leipa fra honom til noen annen. Og gjør ikke det og ilter, det vi gjør når han sier Salomon her beint. Og ansa etter det her at du ikke først oppi noen bølg som fer at gjøre opprester. Vi måtte kanskje. Wow. Hvordan ser det her ut akkurat døven? Særlig hvis leieren er en leier som nå knapt ikke fylger Guds året, og de lyftene som han er givet gode, hva skulle vi så gjøre? Ja, det Salomon sier etter. Om du lever under en leier som du ikke er samtidig ved, og selv om du lever under en leier som du heldur er åretviser, leib så ikke framav. Leip ikke framav. Vent ikke kongen bætje, og ivetak ikke styr i hans herre. Hvor? Teksten sier, han kan jo gjøre alt som han vil. Han kan gjøre enda av det. Anse etter ikke at færa i motor til noen leiere, sier Salomon her bænt. Sjalt om det tøyer hver år åsamde vi honom, styr der æren til løyper i motor honom, ta og i troblar tøyer koma, bråd ikke til lyfte som du vil give gode, men halt lyfte gods, og sjalt ta i til en leiere, etla til en stjøden, ikke fylgje til som er rett, halt til korsen i å og fylg, men gjer til det som er rett. Halt i det som er snir teksten sier okkur. Det sier dere nesten rent praktisk. Vi tog en stjåra av arbeidsplassen, eller vi akkurat landsens myndleikar, eller vi akkurat som er tog en autoriteter. Ikke finnast et øtlun, ikke alle togene finnast et tog som tog en leier gjerra, selv at det ikke skil til det gjerra, ikke være for sjåter at tale et alt, og ikke som teksten sier, ikke være for sjåter at sier, hva gjør du? Vi gjør noen ikke være for sjåter affærer ut av Facebook og ærestannar at bare letja alt møvlet ut som to helter skal sies. Men være der. Og hugsa det vel om æren to taler at sjålt
ta ut to osamtur. Ikke finnast et ödlum. Og i stedet for at banna myskre, tendra heldre et ljós og liv, som Daniel profeter gjør det i en tøy, som han levde i hver hans herre og konkur var han som hei drip i hans foreldre. Så ble Daniel ikke bare en av ødlun, og han ble heldig som partisaner som taler i et ødlun. Men han levde viser. Og han er givet god et løfte om at jeg skal leva vel. Kjalt under en åretvisen leiere. Skal jeg være et ljós, og jeg skal leva så vel som jeg kan. Det han sier i vers 5, «Tann i helter bøye skal ongen ytlen vid av». Vi gjør når han som akkurat det som konkur sier, tann i fylgjer tøy som en leier sier, og gonger ikke tøy motor, skal ikke løye ilt. Det betyr ikke det at du kan missa arbeid. Det betyr ikke det at det kan genga til illa. Det betyr bare det at du skal kunne leggja det nyer av kottan og kvölde og vita at forholdet mellom meg og Herren er godt. Og det som gjør som personer er ratt og til sikning for de som jeg arbeider sammen med. Så sier han i teksten, og jeg sier det i kvøyspåringen, altså kvøy. Det er også som Syrien i det. Så taler Salomon slett ikke inn i ekstremer omstøver som Syrien og Ødelslandene. Salomon tar seg til Israelsfolk som lever i en velhevende landet. Så han tar seg leslig under normalen omstøven. Jeg vil eie at fylgja etter. Hvor? Tøy er vi lyte av god, og vi søtter et større perspektiv. Legg meg til enden av vers 5. Og hjersta hins vysa skal få at kjenne tøy og dom. Vi gjør nåren. Ta og jeg livet under troblen og omstøven, og jeg gjør det samtidig hjemme som leier mot land, eller leier mot arbeidsplass, eller leier her som jeg er. Så vet jeg, og jeg kan kvile ui, at i det store, heila byladen, da jeg ikke er heltene, så hever god tøyene i sin hånd. Og god hever domen i sin hånd. Og det er fer jeg koma en tøy og en dæver, da god sier hertil og ikke langer. Trobleisen er bare at jeg så ofte hoa leipa på muren først, framfor gode, heller enn å lære å bo etter gode, og lette han løse tar trobleikene og tar avbjørnene som er stand til fyser. Og hva gjør det? Det gjør meg kvult. Ta i suttje en heldarmynd, og jeg vet at ui sunne tøy skal god heva sin dom, og sier her til ikke langer så kvile ui at god skal tega seg av munnen omstøven. Til det neste. Det tredje, som jeg lærer i sin teksten, er dette. Visdommer ser i flere flavon i senn. Han ser bare ikke bare heldar perspektiv, men han ser eisen i flere flavon i senn. Og det skaper ei mjukleika, og det skaper eisen volden. Vers 6. Tog hver fyrtøk i tøysyna og domsyn. Tog ønskar mansens kviler tung av hånden. Han vet jo ikke hva det er for at henta. Vi gjør noen, om det er en leiere som ikke lever rett, så føler han åren domerne kommer at Guds hånd kviler tung av mer. Og jeg har ikke fri. Hvor skal jeg kunne si honom hvordan for jeg genka? Jo, det kan han vise. Han kan tale inn i sine samtøy og sige, og i ljósen av tøy som henter her og nå, for god av gruppe inn og gjøre meg. Jeg ferdig livet rett, og jeg lyder og er god for at utdenne sitt endamål og sin vilja at han hatt som han matler seg. Daniel profeter kunne godt ha gjort opprester i Babylon. Og samla seg noen jøder som bestemmer seg til at færre måter kanskje. Hva det hendt? Det hadde vært utrott der. Daniel levde i flere flavene sen, og han sa god til verska
under iverflaten hva han gjør det, tror at han levde i en vittnesbord som har en nekst større makt enn for å sete, eller for å gjøre oppreistor, og alle sier imske tingene. Daniel var eimjukur. David var eisen eimjukur med oss. Han tok ikke myndelige i sin egen hånd. En for å ha mulighet at gjøre enda Saul som rønte å drepe David. Det var i en geddi nere ved deg havet. For Saul for å latte seg av, og David og hans menn snøyde seg fram til han, og tar sier vi David, nå har du muligheten å drepe kongen og blå konger selv. Og David sier, hvordan kan jeg drepe Guds salvaja? Og han skær hottene av kappanen til kjenne søvnene. Vi heldur det visdommer i hessen her. Jeg synes at Gud skal tega seg av nekvån i sin egen tøy, og jeg skal vira til lyftet som jeg vil give gode at vera min myndelaika undergiven. Hvordan er det avbjørnger som du har så i det? Først du gjør snakka vi. Og hvordan er det avbjørnger som du sender for i det? Først du ikke gjør snakka vi. Det er avbjørngene som du først gjør snakka vi, gjør snakka vitt det. Men det er avbjørngene som du sender for og du ikke først gjør snakka vi, gjør det Guds hender. Ikke bergjast. Ikke lepa frem av. Boja. Og sutt god til verska underflatene, sutt flere flavene sen, til at det gjør til eimjukan. Vers 6 sier, han vet jo ikke hva det for å hente, men hver kan si hon hvordan for å genka, og det kan ein som fylges for gode. Ikke menneske har valgt av vinden, så han kan halte hånden natter, og lyga lyte negar herre iver deia den. Vi ørnåren, det alt som til alt, så hever ønsken okkara full kontroll. Lyga mykje hvordan en leier, så er det noen ting som man ikke kan styre, og noen ting som man ikke har myndelaga iver. Og det gjør okken eimjuk. Jeg vil mynd av. Du styrer ikke vinden, du styrer ikke til deg. Du styrer, det er så rævlig nek som du ikke styrer, og vær du eimjukur. Sutt tuna veikleikar. Sutt at du har veikleikar i livet nå. Og avmarskjengar. En god leiare er en leiare som veit og kjenner og gjottar sine avmarskjengar. Da jeg måtte gjotta det som leiare i livet, det var min frelse. Endelig kommer her til kan man gjotta i at jeg kan ikke være vi i øtlen. Jeg kan ikke styre øtlen. Og jeg gjør det opp til Herren. Det brøtte nek hjemme til okken som familie. Jeg ble nek mer avslapp av år. Til min veikleik skulle være alle steder. Og ikke lære å utdelegere. Og ikke lære å si at det du ikke. Hvis jeg skulle være han som organiserer i livet, så er det ikke fantes for det. Men man lover øren at slippe for meg og gjøre det organisatoriske. Hvis jeg skulle være hyre til øtlen som ganger løvdene, så er jeg ikke skilver jeg helter til at det klarer jeg ikke. Men da jeg kom her til at jeg innså at du klarer ikke å styre vinden, du klarer ikke å styre en gang en her samkommet. Du har bruk for å fullt av folk rundt om det. Da kunne jeg slappe av. Og kvile. Og blive eimjukker. Men vi vet ikke hva. Eimjukleikjen gjør eisende vogn. Og til denne vognen om er god til alt i sin hånd. Og han skal teka seg av det. God skal teka seg av kongen, leieren, på sin egen måte. God skal teka seg av til hvordan du leier opp, og hvordan du verer letter. Og den sørste som vi lærer i sin teksten, det er vers 9. Og det er at visdommeren lærer meg at det er avleininger. Hvordan jeg leier. Hette har vi alt seg,
Og jeg vil gi meg færre om alt det som hender under solene. Og en tøy, ta i menneska, rævor iver øron, tøy til vannløkko. Vi hadde det som at det verset sier etter, at om ein leiare leier såleis at han misnøyder ånder seg sjølven til vinning, så skal han sjølver være dømt. Om du leier til folk såleis, at du misbrukar deg for å lytte til sjølven opp, så sier som teksten at så er det bare spørgrunn tog enn God sier vi tuttliv hertil og ikke langer. Tog eier en leiare at leia vi størsta varshemme. Og tog eier en leiare at leia vi øtta. Og til å si øtta så mener vi respekt for de menneskene som han leier, vidande at ødel har samme tøtning som og jeg har vi ångar rett til at misbruka ånder ut i hatten som leie og på. Og tog halde jeg teksten, det her sier vi okkur, lær og sutt langer og gybre enn bæra det som du sært vi egenom. Nummer 2, hoppa ikkje og kjøtt fra målgongt og ta et hårdt åsamdur vi omkron, men halt av og livratt samtøys. Nummer 3, du og med om til egna liv, hvordan du lever, som leiare, eller som ein som vil leiter. Nummer 4, kjenn tøyne avmarsingar, og tår og set år og navn av der. Og nummer 5, lyd av at God suverener. Jeg lyd av at her fyrir djeva okkom at en lyd som kommer åmanne fra som fyrir djeva okkom glede. Det er min erfaring at ta vi gengar rundt og finnast at vera landsens myndelagar eller vera okkar leiarar og arbeidsplass eller hver det så kommer det et negativt mot som gjør okkom til negativ mennesk. Og det er omedelig skiende for vittnesbyrden om Jesus. I halde eisene, at ta vi få visdom, får vi et nekst større og breiere briller enn vi suttja under solene. Ta vi togsa om Guds visdom, at hitje inn i okkar omstøver. Og ta gjør meg støv og feste. Sjalt ta og ikke samtidig i mist. Så veit jeg hva jeg stande. Men det gjør ikke oppreister. Så jeg vet at Gud skal tenke seg av det. Og det gjør meg kvult. Det kan jo ikke blodtrusset seg mer opp hvis det ikke gonger akkurat som jeg vilja. Det er ikke av min arbeidsplass eller min land. Og nummer 3, jeg så ikke flere flavende senn. Jeg så ikke God til verska under iverflatene. Og det kan så ikke kaotisk ut, men under og i understreimen er God og gjør noe fantastisk som han vil at sutt rujtje skal jeg kjennast av, og det gjør meg vogn. Og det 4 er at det gjør meg eimjukan. Det gjør meg eimjukan. Vitande at jeg skal hitje etter meg selv om hvordan jeg lei. Og jeg tenker til mine løtene at jeg hitje etter min egna løy hvordan jeg lei i hese samkomne, sammen vidt heim som leier sammen med meg. At det ikke vil leit og en støygan hatt at vi leia såleis at det vil på bekostning av øre mennesken. Så kjøtt som det hender, så vil vi sett ur okkara temast. I samfunnsrom. Og tog er det så områdant at høyre det som Salomon sier. Og i en samkomme er det såleis at vi er brøver og systre. Og vi kan tale inn løy til kvarnøren og gjøre kvarnøren til visdommen som Herren og giver knøtlen om at Herren hjelper dere at livet rett i hessen land. Herre, takk for det til år. Tar for å skilje akkurat det her som du har sagt til Prædikarin. Jeg ber deg her om at du vil hjelpe
okkon som vi leier her. Vær det fra haksta myndelige landsens, eller vær det kommer som en pape som leier mine bøten. Gjør okken visdom at fylkja okkar myndelige time som iver okken sett vær det arbeid, eller vær det i landet okkara. Hjelp okken ansetter hvordan vi taler et. Hjelp okken ansetter ikke færre ved streimen som færre motrøtlen. Hjelp okken suttje ved tøyne neion og at kvile ui at du skal tega der av okken og i tøyne tøy og at den ekne hatt. Og vi ber herre om at du vil hjelpe okken og være vi okken og gjøre okken visdom. Hjelp okken at liva og suttja livet objektivt samtidig som vi å liva stabilt. Hjelp okken ikke leipa frem av i øtta og hjelp okken ikke leipa og detta fra suje til suje alt etter som vinteren blæser. Men hjelp okken å være støvføst og stabil i okken livet som er her. Takk for visdom som du gjør okken. Hjelp okken å gjøre en praktisk i okken livet kvann det. Vi ber her om at vi som samkommer. Tåra og doa er vel ljós alle sånne her som vi kommer. Og i Jesus navn. Amen. Kunne få låsangere opp. Om det nægger her det som innskjør forbønn, så har vi kvann sånn det et forbønn av tøyme som innskjør bia sammen vittikon. Og om det er spurningar, så er det velkommen at tåsa vi de som er framme. Måtte Herren signa dekon, og takk for det. Takk for det.